Velkommen til ny episode av Føleren. Vi er Arendalsuka i vakre Arendal. Ok, vi er her i gamingstudio med Maria Østadsel Sykdei. Velkommen. Tusen takk. Det er veldig hyggelig at du vil komme her i mitt flotte hjem og game med meg. Helt nydelig å være her. Tusen takk. Jeg føler du er litt sånn på heimebane nå. Ja, det er jeg jo. For du er jo nærmere Arendal enn jeg er. Jeg er jo skarrer her og sånn, så jeg føler at sommer og sol, så er Sørlands palmekysten. Ja, mm. Og vi, nå skal vi game. Ja. Er du god å game? Jeg liker jo å si ja, men, men du burde sagt nei. Kanskje ikke jeg er det. Og så er jeg glad i alt som er gøy. Så, og ja. Da opplever jeg jo at om jeg vinner eller ikke, så har jeg fått en mestringsfølelse likevel, stort sett. For ja. Det var jo gøy. Ja, sant, for du er ikke dårlig taper. Nei, det er jeg ikke. Nei. Jeg kan godt tape. Jeg pleier som regel. Men jeg synes jo at jeg er god til å spille, fordi jeg har det jo gøy. Vi skal spille Rocket League, som da er jo et bilfotballspill, basically. Vi skal spille mot hverandre. Om vi har å score flest mål, og det er reglene. Okay. Alt er lov. Mm. Og vi er jo her liksom på Arendalsuka, og det er Nordcup, og det er god stemning her. Så her vi sitter jo liksom i et rom der alle ekspertene i Rocket League er, og så sitter vi her i et hjørne og skal leke gamer. Det er veldig gøy. Ja. Er du klar? Skal vi bare sette i gang en match? Ja, please. Yes, veldig please. Klar. Ok, vil du ha blå eller oransje? Blå. Er vi klar da? Yes. Til å spille. Vi spiller 5 minutter. Ok. Jeg er litt nervøs. Og da er vi... Er du nervøs? Jeg ble litt spent nå, ja. Åja, nå er det nye kontroller. Oi. Se her. Nei. Det gikk Maria opp i ledelsen, men det er jo fordi noen er tuklet med kontrollene. Ja, skyld på det. Ja, men det var jo det. Nei, helt greit. Det var sikkert det. Ja, nå må jeg sette meg litt fram, for det er det samme når man skal, gjøre det litt bedre. Ja, ok. Så bare, du har dine strategier. Jeg har mine strategier. Nei. Oi, sånn. Men ja, ok. Jeg blir jo litt sånn fascinert. Det er litt lyst til å se på din skjerm også. Men nå fikk jeg i hvert fall inn... Jeg driver bare å hoppe. Hvor var den der ultrafarten? Ultrafarten er på X. Den er på X? Ja, og så gasser du der. Jeg sto bare og hoppa, liksom. Ok, men Maria, vi skal jo i tillegg til å game, så skal vi også snakke litt om gaming og liksom om psykisk helse. For du er jo psykolog i grunn, og der skorter du igjen. Der skorter du igjen. Men det går helt fint for meg. Jeg er avslappet. Jeg er avslappet. Ja, nei, men når andre under koronaen satt inn og for eksempel gamer masse under spesielt starten av korona, men da bestemte du deg for å finne en ny måte å møte folk på. Kan du fortelle litt om hva du gjorde? Altså akkurat da så var jeg nyansatt som kommunepsykolog i Farsund. Og så da har man jo ansvar for den psykiske helsa til folket, ikke sant? Og så kunne jeg jo ikke møte ungdommene. Og derfor tenkte jeg at hvis jeg skal prøve å nå ut med noe informasjon til dem, så burde jeg jo være der som de er. Og det er jo gjerne sosiale medier. Og det er jo ikke bare ungdom som er der, da. Der er jeg mye selv. Særlig nå. Ja, fordi så, der har jo du da laget kontoen Syk deg. Det stemmer. Mm. Og har jo blitt stor både på TikTok og Instagram. Ja. Og laget masse bra innhold for både unge og eldre. Ja, det er jo... Jeg kommer med enkle tips og råd til hvordan man kan liksom ivareta psyken. Nå er det liksom det jeg gjør på heltid. Ja, så deilig. Så det er skikkelig, skikkelig stas. Ja. For jeg er superheldig. Ja, og så er du dyktig. Så jeg anbefaler å gå inn, følge den og peke deg der, så kan denne dukke opp et sånt brukernavn der, eller der, og stere rundt seg. Vi får se om det. Man vet aldri, det er YouTube, tross alt. Det er YouTube. Men hva er ditt forhold til gaming? Du har gamet litt før, ikke så mye konkurranseinstinkt, men hva er liksom ditt sånn overordnet forhold til gaming? Når jeg var ungdom, så var jeg veldig, veldig glad i Sims. Men også særlig enda yngre enn det, da var jeg veldig glad i Tomb Raider. Jeg var veldig fan av henne, og sånn type Kim Possible-karakterer. Så det var noe litt sånn befriende å få ut. Jeg følte at jeg fikk ut en litt sånn tøff side av meg selv. Å spille sånne spill da. Og fikk være en sånn karakter som hadde litt lyst til å være på skolen, men ikke turte å være. Men det var et sted for mestring og glede, absolutt. Og så har jeg to søstre. Hun ene er sånn beauty-influencer og gamer masse. Og hun andre er TikTok
TikTok-influencer, vil jeg si. Dere liksom TikTok? Vi en sånn influencer-familie. Vi visst det. Litt sånn utilsiktet. Ja. Herregud. Ikke... Herregud, unnskyld. Jeg var bare utrolig at jeg ikke har noe bomme der. Å, du bomma. Men det går fint. Du får sikkert nye muligheter. Ja. Gratulerer. Takk, det var på tide. Du leder jo fortsatt, fordi i stedet skorte jeg et dritbra mål, men det var selvmål. Ja. Fordi jeg sonet litt ut fordi vi snakket med hverandre, så plutselig har jeg skorte et dritbra mål i feil ende. Men psykisk helse og gaming er jo ikke noe man liksom har hørt så mye om nødvendigvis, men hvorfor tenker du at gaming kan være bra for den psykiske helsa di? Eller vår? Ja, altså, gaming er jo en fantastisk plass for mestring og sosial kontakt, egentlig. Det er jo på en måte, det er mange som opplever at det er litt sånn stigmatisert å bli kalt for en gamer. Men så er det jo så mange som gjør det. Og det er jo med god grunn, fordi at mange opplever at det er der de har sitt sosiale nettverk, og de får mestringsfølelse. Det er masse logisk trening og ferdigheter som man kan få der, som man ikke kan få ved å holde på med andre typer hobbyer hjemme. Sant? Så det å bruke tid på noe som gir verdi er jo bra. Og da er det jo så viktig at man får støtte i det da. Ja. At man blir møtt med forståelse for at dette er en interesse man brenner for og har mye glede av. Ja, sant. Men hvordan skal vi bli bedre på å gi og vise den forståelsen, da, tenker du? Jeg tenker jo, nå har jeg jobbet 4 år i barne- og ungdomspsykiatrien og møtt mange unge mennesker som har stor glede av gaming, men at det har blitt et problem i familien, sant? At en 13-åring bruker mye tid på gaming. Og da tenker jeg at hvordan kan vi løse at det er så problematisk? Da har jeg ofte oppfordret foreldre til å være med og se hva gaming er, før man på en måte skal gå videre i diskusjonen. Men bare sånn, gaming, det er jo tydelig at vi begge to synes det er bra. Men når tenker du at gaming kan på en måte gå fra å være bra til å bli dårlig for deg og de psykiske helse? Det tenker jeg veldig sånn individuelt, for det på en måte er summen av hva gaminga går utover. Og sånn er det jo med enhver interesse. Hvis det er sånn at en sterk interesse går utover de tingene som beskytter den psykiske helsa di, som for eksempel er fysisk aktivitet, sosial nærhet, ikke bare på nett, men det å være fysisk sammen har veldig mye positivt for seg. Man får følelse av, man skiller ut mer oksytocine, som er et tilknytningshormon, og man får med seg mye mer av kroppsspråket og lærer mer sosiale ferdigheter med det faktiske fysiske møtet. Og det å passe på søvnen sin, det er veldig viktig for den psykiske helsa, sant? Og jeg har jo møtt mange som driver med gaming fordi at de spiller i Kina på et tidspunkt, ikke sant? Så er det liksom midt på natta. Så det er jo noen sånne utfordringer. Men så lenge det ikke går for hardt utover de tingene der, at man passer på å være sammen litt med venner, at man passer på å bevege seg litt, og at søvnen er god, så kan gaming bidra med bare masse positivt. Ja, sant. Og det å, i tillegg til å sove, det er viktig. Ja. Sove, det er digg å sove, ass. Ja. Og så det andre tingene du nevnte, det med liksom å møte folk, det er jo dritbra, for det er jo det man jobber med i Nordcup, som vi nå er på i dag, og skape møteplasser der folk kan møtes og game i lag, og delta på konkurranse i lag, så det blir jo gjort veldig mye bra akkurat her. Så det er jo veldig kult at det du sier er bra for psykisk helse, er det som det jobbes veldig mye med her i dag på Arendal Psyk. Ok, Maria, vi nærmer oss. Vi nærmer oss slutten, både av kampen og av denne sekvensen her. Ja. Liksom, hvis du helt avslutningsvis, er det noen tips du vil gi til folk som gamer, til ungdom generelt, liksom, hvordan ta vare på sin psykiske helse, og liksom, samtidig som du gjør det du elsker? Vi har jo snakket litt om de der tingene som på en måte er beskyttende for den psykiske helsa, så det å ikke dømme seg selv for at man har behov for å spille mye, og det er jo, det å være klar over at det er veldig avhengighetsskapende, fordi at man frigir veldig mye dopamin når man spiller et spill som stimulerer til mestring og konkurranse, så er det helt naturlig at man blir litt avhengig uansett. Så da har man liksom litt sånn ekstra ansvar for å passe på at man ivaretar de der behovene for søvn.
og at vi trenger å være sammen med andre, og at vi trenger å bevege oss. Ja. Så hvis vi bare passer på å få gjort de tingene der, og ja, at man ser litt på hvor mye tid man egentlig bruker, og hvor mye det går ut over andre ting. Ja. Det liksom tipset. Så ellers, spill i vei. Spill i vei. Og så finnes det masse spill, jeg nevnte det til deg i sted, men det et spill som, jeg husker ikke hva det heter, men der du bare går rundt i et sånn univers. Der det veldig mange spill som også kan være liksom meditative nesten. Ja. Og det også litt deilig, så det kan jo også være sånn, litt sånn ekstra tips for meg bare, variere også, fordi der er veldig mange spill som har begynt å sette fokus på psykisk helse, for eksempel, da, hvis man skulle være interessert i det. Det jo fantastisk. Ja, jeg synes det veldig fascinerende, altså. Og det leder jo meg inn på siste spørsmål, som siden vi det gaming som i fokus her. Hvis du skulle lage et drømmespill, du kommer med ideen, du får proffe folk, det beste til å lage det. Hvordan ville det spillet ha vært? Jeg har blitt litt fan av sånn VR-briller da. Ja. Så på en måte, hvis man kan utstyre sånn VR så at man på en måte får en sånn kroppslig opplevelse i tillegg, at det masse sånn greier sånn at jeg kan gå inn i den verden jeg vil gå i og føle de tingene, lukte de tingene. Oi. Sant? For eksempel, Avatar min favorittfilm. Så faktisk gå inn i en sånn avatarverden og lukte liksom hvordan du lukter, ta seg et bad, ikke sant? Det ville vært mitt drømmespill. Så vær så snill. Vær så snill. Lag det. De som kan lage spill, lag et sånt spill hvor jeg kan gå til avatar. Ja, ja det veldig fint. Så vi satser på at neste år, når vi tilbake på Arendalsuka her, så skal vi spille VR med liksom luktesans og følesans. Ja. Egentlig bare gå inn i en annen verden. Ja. Og det er jo det vi gjør også her i gaming. Ja. Tusen takk for at du kom, Maria. Tusen takk for at, dere så på den bonusepisoden av Føleren. Det er sjukt stas å være. Veldig, veldig gøy å få lov til å komme. Tusen takk. Tusen takk. Ha det!